Kanskje ikke så veldig enkelt å se, men sommerfugl sykler han helt på å legge egg oppi rothølet her, sånn. Legg noe akkurat nå. Der skal han få litt av en jobb. Ja, det er lov, skal vi se. 2, 4, 6, 8, 10, kanskje 50 egg foreløpig. Fy skulder!